Jeg tror nok at Norge med den type naivitet vi har vist, du vet vi et jantelovland, vi redd for å si hva vi mener, vi redd for hva naboen måtte tro, og vi forsiktige, og vi håper at hvis vi lukker øynene så skal det gå bedre, og snart det 17. mai. Så vi har en holdning der av konfliktskyhet i Norge. Og en av effektene av det at vi har en mye høyere andel, vi har en meget høy andel av ekstremister i Syria og i Irak-krigen for eksempel nå. Det rundt 50 slåsskjemper eller altså sunni wahhabi-jihadister som befinner seg nå, det mennesker fra Norge eller ikke sant, ikke etnisk norske, men fra Norge, andre- og tredje generasjon innvandrere, den type personer. Og i USA det 70 personer som kommer fra USA. Og USA har altså rundt 300 millioner mennesker, og vi 5 millioner. Så du kan tenke deg at vi har så mange gangeren antall som arbeider innad i og driver med den type tilknyttet disse typer jihadi-gruppene. Så at vi har hatt en særdeles stor naivitet i forhold til dette nok dessverre et faktum. Verre det jo enda med England. Der tror jeg det nærmere 2000 jihadi-fightere som kommer fra England. Og Cameron har gjort en rekke spennende ting den senere tiden, som sikkert kontroversielt. Jeg har antydet i Aftenposten, jeg ble jo kåret til en av de som irriterer nordmenn mest. Her for et par nummer 1 på den listen der, skjønte jeg. Og i den samme artiklen i Aftenposten, eller intervjuet der, så sa jeg at vi må jo komme blant annet og snakke sammen om dette, at mennesker må jo miste statsborgerskapet til Norge. Hvis de reiser ned utenfor den norske armeen, og bidrar til den type ting som vi ser i Syria i dag, så må de jo frastas statsborgerskapet. Det også regnet som veldig, veldig radikalt å si. Men nå det de samme tingene på bordet i England blant annet. Cameron, som statsminister der, foreslår akkurat det. Og de kutter blant annet en annen ting de gjør i England som jeg tror klokt. De kutter alt som heter stønader for altså mennesker som ikke borgere eller statsborgere i UK. Og den type ting mener jeg vi burde vurdert her også. For det en stor urett i det også at en skattebetaler, la oss si en 60 år gammel kvinne, som har betalt skatt hele livet og jobbet hele livet, hun får de samme stønadene som en som kom i går til landet og mottar akkurat det samme. Det må være en balanse mellom det å yte og nyte. Det bør være et krav på en 10-12, kanskje 15 år, hvor du arbeider i Norge før du får tilgang til stønadene i det norske systemet. Altså så mange år må du være i arbeid og bidra inn til fellesskapet. Og når du har vært i arbeid i så mange år, da kan du søke om å få bli en del av den gruppen som også mottar fra fellesskapet. Det kunne vært også, det et tiltak som kommer, og det ser vi nå, de implementerer i England i disse dager faktisk, så implementeres faktisk det. For de ser at grunnen til at jeg nevner det også at undersøkelser, brede internasjonale undersøkelser har lenge vist at det nettopp det at folk ikke kommer i arbeid i det nye landet. Altså det at man skyves ned i en underklassekultur, hvor man på en måte sitter og røyker sin katt på Grønland på dagtid og har ikke jobb. Det skaper et sinne mot det nye landet. Slik at nettopp det å kutte på stønadene på den måten, og heller få folk i arbeid og si, vi tar ikke inn flere enn de vi faktisk kan gi et ærlig arbeid. Da det vil være en direkte motvirkende effekt mot den økende ekstremismen. For ekstremismen ligger og ulmer i befolkningsgrupper som føler seg deprivert, som føler at de ikke blir respektert, som føler at etnisk norske ikke liker dem,
de søker på jobber og får ikke jobber. Og så trekker man altså inn mot den islamske ekstremismen i et forsøk på å få et godt selvbilde, være stolt over noe. Og det ser vi særlig i europeiske land. Og her må vi, tror jeg nok i årene fremover, gjøre enkelte mottrekk for å få sørge for at respekten høynes nettopp for ikke-vestlige i våre land.